Hei, dette er norsklærer Karense. I denne videoen skal jeg snakke om dette ordet «hos» på norsk. «Hos» betyr at du er hjemme i huset til en person, eller leiligheten til en person, eller du er på kontoret til en person. Så for eksempel hvis jeg går til legen, kan jeg si «Jeg sitter hos legen nå». Det betyr at jeg er inne på kontoret til legen. Hvis jeg går på besøk til min nabo, kan jeg si «Jeg er hos min nabo og drikker kaffe». Hvis min bestemor er syk og er på sykehuset, kan jeg si «Jeg er på besøk hos min bestemor på sykehuset». Jeg kan ikke si «Jeg er hos sykehuset», fordi sykehuset er ikke en person. Du må være inne hos en person, på rommet til en person, eller i huset til en person, eller en familie. Ok? Så nå er jeg hos meg selv. Jeg er hjemme. Hvor er du? Er du hos deg selv? Ok? Så da håper jeg du forstår når du bruker dette ordet. Takk for meg. Ha det, ha det.